Hei, her kommer Miriam, Facebook-evangelist-dronningen. Nei, da jeg er ikke en dronning. Jeg er bare et helt vanlig menneske. Ikke helt vanlig menneske heller. Fordi jeg er barn av Gud. Jeg er Guds barn. De som tok imot Jesus. Gud ga dem rett til å bli Guds barn. For de som tror på hans navn. Og det er en glede å være Guds barn. Og jeg er stolt over å være Guds barn. Og skammer meg ikke til å fortelle det heller. Jeg takker deg, kjære himmelske far, for at du ga meg rett til å bli Guds barn, fordi jeg følger Jesus og tok imot ham. Takker deg for evig liv. Takker deg for et liv i samfunn med deg, Gud. Jeg ønsker å være din favoritt. Led meg til handling, og la meg bli brukt av deg. Vis meg dine veier, og lære meg dine stier, for at det skal bli oppfylt slik som du ønsker, Herre. Helligånd, jeg inviterer deg. Salve meg, jeg trenger din salvelse, din styrke og kraft til å kunne dele på kinn Guds ord. Takk, Helligånd, at du er med meg. I Jesu navn. Amen. I Faderen, Sønnen og Helligånds navn, slik lyder Herrens ord. Johannes evangeliet, kapittel 10, vers 11. Jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde gir livet sitt for sauene. Jesus sammenlikner med en hyrde. En hyrde, eller en gjeter, er en person som har til jobb å passe på en flokk husdyr. Gjetere skal holde flokken samlet og passe på at dyrene ikke skader seg eller går seg bort. På samme måte passer og beskytter Jesus de som tror på ham. Sauene sammenligner med de som tror på Jesus. For eksempel i denne sammenheng så er jeg en sau. Jesus er min hyrde. Den gode hyrde gir livet sitt for sauene. Her er det snakk om enorm kjærlighet. Hvem har større kjærlighet at en person setter livet sitt for vennene sine? Jesus er en person som setter livet sitt for deg og for meg og for hele verden. For så her har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For så her har Gud elsket deg og meg, verden. Verden kan her omfatte hele skapeverket. At han ga sin sønn, som er Jesus, den enbårne, Guds enestående sønn, den eneste av sitt slag. Og her, Jesus en spesiell herlighet og en ære som er ubestridt. For at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud ga Jesus for å frelse menneskene fra fortapelse. Jesus ga sitt liv frivillig for oss, og fullførte oppdraget han hadde fått av sin far, Faderen. Derfor sier han, han er den gode hyrde. Gi livet sitt for sauene. Deg og meg og for alle mennesker. Jesus ga sitt kroppslige liv for å gi oss evig liv og for at vi ikke skal gå fortapt. Hva menes med å gi oss evig liv og for at vi ikke skal gå fortapt? Å gå fortapt, det er at livet ble mislykket totalt for et menneske. Skilt fra Gud på grunn av synden. Å være fortapt er å være tapt for skaperen og frelseren. Et menneske som er skilt fra Gud ved synden, er etter Guds ord fortapt. Motsatte av liv er døden. Døden kom inn i verden gjennom synden på grunn av et menneske. Adam, som betyr menneske, var ikke lydig mot Guds ord. De spiste treet til kunnskap om godt og ondt, for Gud hadde sagt den dagen mennesket spiser av det, skal mennesket viselig dø. Det betyr ånd skilt fra Gud. Vi ble skilt fra Gud fordi vi ble en synder på grunn av menneskeulydighet. Gud tåler ikke synd, men han elsker syndere. Han elsker oss, og gjenoppretter han forholdet med mennesker ved å sende Jesus til oss. Synd kom inn i verden ved Adams fall, menneskefall, og spredde seg synd til hele menneskeslekten. Og syndens konsekvenser er følgende,
opphevelse av livssamfunnet med Gud, skaper verkets forgjengelighet. Det førte til at sykdom og pinner og sorg og død kom inn i verden. Ofte stiltes spørsmål, hvorfor la Gud treet til kunnskap om godt og ånd i Edens hage, når han vet at Adam kommer til å spise? Han er Gud, han vet jo alt. Ja, han vet alt, vet du hva? Da Gud skapte mennesket, så ga han oss fri vilje til å velge. Hvis vi ikke kunne velge, hadde vi blitt som robot. Ja, han visste at det kom til å skje. Derfor hadde Gud allerede løsning ved å gi Jesus for oss å frelse mennesket fra sin og fortapelse. Da Gud skapte mennesket, Gud Herre formet mennesket av langsomt støv og blåste livets ånde i menneskets nese, og mennesket ble til en levende sjel. Ånden, livpust som Gud Herre hadde blåst inn, er udødelig. Vår ånd, ånden, livpusten som Gud Herre hadde blåst inn, er udødelig. På grunn av synd går vi fortapt. Vår ånd, som er udødelig, går fortapt på grunn av synd. Derfor ville Gud gi oss evig liv. Syndens makt, skyld og straff kan bare bli tatt bort ved soning ved Guds sønn, Jesus, stedfortredende gjerning. Og tilleggelse av denne gjerning skjer ved menneskets tro og tillit til det, tillit til Gud, tillit til Jesus. Gud skapte ikke mennesket til å gå fortapt. Han har gitt oss valg. Valget du velger følger konsekvenser seg med. Derfor gir Gud oss evig liv. Til vår ånd, som er udødelig, ikke skal gå fortapt, og bare ved troen i Jesus, kan vi få den evige liv. Ulike mennesker har ulike livssyn. Dette er mitt livssyn. Jeg tror på skaperens Gud, herskerens Gud, fordi han sier det. Han sier at han er Gud, ingen annen. Han er det han er, Gud Fadere, Guds Sønn, sier Jesus, og Gud i det hellige ånd, som er med meg i mitt daglige livet. Gud, den hellige ånd, er med oss. Han er her i denne verden. Han er aktiv i verden. Men handlingene hans blir ikke lagt merke til av verden, fordi verden ser ham ikke og kjenner ham ikke. Han er ånd, sannhetens ånd, Gud, den hellige ånd. Men vi kjenner ham for de som tror på Jesus. Fordi Jesus hadde sagt før han gikk til Faderen at Gud, den hellige ånd, talsmannen, han blir hos oss og skal være i oss evig for de som tror på Jesus. Og vi som tror på Jesus, venter på at Jesus kommer igjen og henter sine. Dette er ikke eventyr. Før det blir for kjent, folkens, omvendt dere. Lev et liv som Jesus kommer snart igjen, og alltid klar når han kommer. 1000 år er en dag for Herre. Det står i 2. Peter 3, 8-9. Men en ting, mine kjære, må dere ikke glemme. For Herren er en dag som 1000 år, og 1000 år som en dag. Herren er ikke sen med å oppfylle sitt løfte, som noe mener. Nei, han er tålmodig med dere. For han vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal få, med at alle skal nå fram til omvendelse. Hvis dere ser en dag noe som aldri hadde skjedd i verden før, det vi kaller for opprykkelsesdag, så husk at hva jeg tidligere hadde delt i min Facebook-side. De som har øre å høre med, hør, har en velsignet søndag. Gud velsigne dere. Gud velsigne alle som hører på og ser på. Og jeg ber om at Gud det hellige ånd berører hver enkelt hjerte og arbeider i det. Og at Guds ord blir landet i den gode jord og bærer frukt. Jesu navn. Amen.